Mens Martin forsøker å få fram det jeg skal vise på tegnet, så kan jeg fortelle litt om hvem jeg er. Jeg jobber for øyeblikket som overlege på en, noe vi i hvert fall håper skal bli en ruspoliklinikk i Porsgrunn, innenfor sykehuset Telemark. Og kan jeg si, som Per Arne var inne på, kontakten med fagfeltet, så er jeg en slags sånn jordledning da, inn i direktoratet, i og med at jeg stort sett har min virksomhet knyttet til klinisk praksis, og har nå et engasjement i direktoratet en dag i uka. Det nærmer oss. Det nærmer seg, ja. Ja, men det er fint. Denne kvalitetsstrategien som vi nærmer oss ikke, nei, som direktoratet da iverksatte i det var vel i slutten av 2004. 2003 var det vel, og så var det i 2004 som vi da gjorde denne jobben. Har du kommet til oppsummeringen? Du er, vi går rett på den. Ja, vi ser hvis du kan komme til punkt 1. Den var jo på mange måter en følge av rusreformene. Der sa jo sosialkomiteen ganske klart at komiteen vil særlig peke på at avgjørende for en fremtidig positiv ruspolitisk utvikling, så vil det være nødvendig å gi et kvalitativt godt behandlingstilbud. Så den organisatoriske, lovmessige endringen skulle jo da følges av, en fokus på kvalitet i tjenestene. Se der. Og så går jeg videre med å... Se der, ja. Det funker, det er fint. Ja. Og direktoratet var veldig opptatt av at vi skulle få fagfolkene med i dette arbeidet. De fikk et mandat fra departementet, og mandatet var å utarbeide en strategi for kvalitet innenfor rusfeltet, herunder da utarbeide kvalitetsindikatorer og vurdere områder egnet for utvikling av faglige retningslinjer. Det var liksom to spesialoppgaver som vi fikk. Og direktoratet nedsatte da en arbeidsgruppe med fagfolk både fra forskningsfeltet og fra klinisk virksomhet innenfor rusfeltet. Og vi fikk lov til å jobbe ganske så selvstendig og tenke de store tankene. Og vi hadde også bistand da fra en referansegruppe som var innkalt noen ganger i løpet av den prosessen som vi kjørte i løpet på et år, og hvor vi da var ferdig i begynnelsen av dette året her. Det var altså en fagtung arbeidsgruppe, og vi skulle bygge på nasjonal og internasjonal kunnskap på dette feltet, og vi skulle peke på problemområder og komme fram med forslag til aktuelle tiltak. Og vi hadde jo en rekke dokumenter å støtte oss på. Utredningene knyttet til rusreformene var jo sentrale. Vi hadde også fått en forskerkommisjon som hadde avlagt en rapport på hva som faktisk virker i feltet. Vi hadde en rekke SINTEF-rapporter som fokuserte både på helse og tjenestetilbud. LAR-evalueringene var i gang. Vi hadde også en rekke offentlige utvalg som så på blant annet helhet og plan i sosiale helsetjenestene. Og vi hadde strategidokumenter fra departementet å støtte oss til. Hva skjedde? Da gikk jeg helt til enden igjen. Der.
Rusreformen førte jo til en endring i lovforankringen. Og i den lovforankringen så ligger jo et viktig kvalitetsforbedrende tiltak, dette med internkontrollplikt. At man skal sørge for at virksomheten drives i samsvar med krav fastsatt i eller i medhold av lov og forskrift. Så rammeverket ligger der, og så har man da riset bak speilet, som er tilsynsmyndigheten, som skal se til at dette her funker i praksis. Så det er på en måte rammeverket knyttet til tjenestene. Og så skal man da bygge inn den faglige, gode praksis innenfor disse rammene. Når vi satt oss ned og begynte å tenke, så var det viktig for oss å få fram noen generelle problemstillinger som vi skulle jobbe langs noen linjer. Og det ble fort klart at dette med nettverkstenkning er et viktig prinsipp å ha med seg i dette feltet. Det er jo ofte mennesker som har behov for omfattende og sammensatte tjenester, og det er ikke alltid at en kjedetenkning er det mest hensiktsmessige knyttet til denne type problemstillinger. Så vi fokuserte litt borti fra dette med kjedetenkning og over i nettverk, slik at man har et nettverk å spille på når man har behov for ulike typer tjenester. Integrering var også et veldig sentralt punkt. Nå hadde jo på en måte rusfeltet levd litt sånn på siden av helsetjenesten, i hvert fall i mange år. Sosiale helsetjenester var veldig avskilte. Nå skulle man i mye større grad få til gode prosesser sammen, og det å integrere tjenester på alle nivåer, både i førstelinjen og i spesialisthelsetjenesten, så vi så veldig sentralt å fokusere på. Differensiering var vi også innom. Klart at med den regionaliseringen av spesialisthelsetjenesten, så ligger jo forholdene bedre til rette også for å differensiere tjenester ut ifra de særskilte behov den enkelte måtte ha. Fokus på pasientrettigheter, selvfølgelig, som er et nytt og for så vidt også vanskelig område å operasjonalisere innenfor dette feltet. Og selvfølgelig dokumentasjon, som Per Arne var inne på, som et viktig ledd i en helhetlig strategi. Kvalitetsindikatorer var det første vi skulle fokusere på. Vi hadde vel et mål om at disse indikatorene skulle allerede være operasjonalisert i 2006, Mari, var det ikke det? Det tar vel kanskje noe lengre tid, men når vi fokuserte på disse kvalitetsindikatorene, så ble det veldig klart at det var prosesser som vi nå burde fokusere på. Å få til denne rusreformen på en slik måte at pasientene merket forskjell på endringen i organiseringen av tjenestene. Så disse indikatorene som vi har foreslått, de er først og fremst prosessindikatorer som skal sikre kontinuitet, samhandling og redusert ventetid i behandling. Etter hvert så bør jo disse indikatorene suppleres med mer resultatorienterte indikatorer, men da må vi også bli flinkere til å definere hva som er god praksis. Forskerkommisjonen har gitt oss noen svar på hva som virker, men det er fortsatt mye ugjort innenfor dette feltet. Forskning og fagutvikling er derfor veldig sentralt. For å komme i gang så fikk vi også i mandatet et spørsmål om å definere områder som kunne være egnet for faglige retningslinjer. Hvis vi da ser på hva en faglig retningslinje er, så er det noe som gir uttrykk for hva som er god praksis her og nå, når retningslinjen er klar. Det er i prinsippet et råd og skal bygge på godt oppdatert faglig kunnskap,
og det er ment som et hjelpemiddel for å oppnå forsvarlige og gode tjenester. Og hvis man fraviker da disse retningslinjene, så skal man jobbende være god til å dokumentere hvorfor man ikke gjør sånn som retningslinjene sier. Direktoratet har definert faglige retningslinjer som systematisk utviklede råd og anbefalinger for å hjelpe helsearbeidere og pasient til å velge passende hensiktsmessig behandling for en definert klinisk problemstilling. Vi har derfor foreslått to områder. To av de fokusområdene som jeg kommer tilbake til etterpå, har vi da foreslått å utvikle retningslinjer på allerede nå. Det ene er legemiddelassistert rehabilitering, og det andre er det vi kaller for komorbide lidelser, altså der hvor man har alvorlig psykisk lidelse og omfattende rusmiddelmisbruk samtidig. Dette er områder som er av stort omfang. Det er et ganske så variabelt tjenestetilbud på dette området landet over. Og det er nok også uenighet i fagmiljøene om hvordan dette skal håndteres. Og det er viktige erkjennelser når man skal utvikle en faglig retningslinje. Vi vet også at det finnes forskning på dette området som kan gi oss støtte når faglige retningslinjer skal utarbeides. Så er det andre områder som kanskje ikke har så mye forskningsbasert kunnskap å skilte med, men som fortsatt er veldig viktige for å få til gode tjenestetilbud. Der kan man utvikle veiledere, og vi har foreslått at det utvikles veiledere på to områder. Disse stiller da mindre krav til kunnskapsgrunnlaget, også for så vidt mindre grad av brukerinvolvering og prosess rundt det. Men de områdene som vi foreslår, det er utredning, behandling, rehabilitering og omsorg i førstelinjen, og det er jo en munnfull. Det er jo der hvor man også innenfor LAR-evalueringen har sett at det kanskje svikter mest. Og det er nok viktig å komme i gang med gode prosesser knyttet til førstelinjen, både helse- og sosialtjenestene. Det andre området som vi har foreslått at det utvikles veiledere, det gjelder håndtering av rusmiddelproblemer i vanlige somatiske og psykiatriske sykehus, der altså fokuset ikke er rus, men hvor det er andre sykdommer som skal behandles. Jeg har nok sett at en del pasienter har ikke fått den nødvendige behandlingen fordi man ikke har mestret rusproblematikken i sykehusene. Og her er det, ser jeg gledelig, flere sykehus som jobber nettopp med det fokuset. Så har vi noen andre fokusområder som vi har foreslått andre tiltak på. Og jeg tror det er viktig kanskje først å nevne alkoholproblematikk. Vi ser at de primærforebyggende tiltakene som har hatt effekt før, fra folkelige bevegelser og politiske ståsteder, så har det vært legitimt å begrense tilgangen på alkohol i samfunnet. Det er det ikke lenger. Det er ikke noen politisk aksept for det lenger. Så da må vi finne på andre ting. Vi vet, som Mari sier, at vi får mer å håndtere av rusmiddelskader som følge av endringer i drikkemønster. Og derfor må vi fokusere på alkohol i også denne strategien. Det er det største rusmiddelproblemet i Norge, både i forhold til dødsfall og helseproblemer, og ikke minst sosial nød. Og der vet vi at tidlig intervensjon, hvis man har fokus på dette i både sosiale helsetjenestene, så kan det virke. Man får mindre helseskader som følge av oppmerksomhet knyttet til alkoholinntak. Når det gjelder avrusningstilbudet, så er jo det over det ganske land
et av, en av akilleshælene i dette rusfeltet, og også i forhold til alkohol må det bedres. Vi ser at polikliniske behandlingstilbud kan utvikles, som er både ressursmessig fornuftig og effektivt. Men også her er kompetanseutvikling nødvendig, kanskje ikke minst i helsetjenesten. Bare et lite spark til min egen yrkesgruppe. Legemiddelavhengighet er legeskapt, sier jeg, og det er jo noe av det vi sliter veldig med nå når det gjelder bruk av benzodiazepiner, som dere sikkert vet veldig godt, og som mange av dere river dere i håret på, hvor vi trodde at disse medikamentene i sin tid ikke var vanedannende, og som viser seg å være en svøpe for alle som blir hektet på dem. Her har vi mye å gjøre. Ikke minst så trenger vi kompetanse i legegruppa, både når det gjelder indikasjon på bruk av disse medikamentene og behandling ved etablert legemiddelavhengighet. Vi vet at dette bidrar til å gjøre rusmiddelmisbrukere dårligere i stand til å komme ut av sin avhengighet når man har denne, skal vi kalle det, komorbide lidelsen som vi har bidratt til i stor grad. Et annet fokusområde som vi løftet fram, det var dette med tilgjengelighet til tjenester. Det er helt avgjørende for at behandling skal gis til rett tid. Når det gjelder de primære tjenestene, spesielt helsetjenestene, så har vi fokusert på egenandeler. Vi ser nå at egenandelene for barn opp til 12 år blir vel borte. Hadde vel hatt et håp om at vi også skulle få gjort noe med egenandelene til de som har en etablert rusavhengighet. Det er nok noe vi bør fortsette å jobbe med. Det er i hvert fall et av våre forslag. Tilgjengelighet og avrusning var jeg inne på i stad. Kjempeviktig område. Jeg så på Helse Sør's hjemmesider i går kveld, og ventetid for avrusning på Borgestadklinikken, som er mitt nærområde, er 18 uker. Det er lenge å vente. Og så kan du ringe før klokka ett, i tilfelle det er noen som ikke kommer, og så kan du ringe daglig da, hvis du... Det er lenge å vente for en som har et pågående rusproblem som man vil ut av. Ventetider for behandling har vi jo foreslått som en kvalitetsindikator, og sier også noe om tilgjengeligheten til rusfeltet. Der må vi bli bedre. Dette handler om økonomi, selvfølgelig. Det handler om kapasitet. Men handler også om at vi tilrettelegger tjenester sånn at de er tilpasset brukernes behov. Og da vil jeg spesielt trekke fram lavterskeltilbud og gatenære tjenester som er viktige for å fange opp de som har størst behov. Vi har også valgt å fokusere på pårørende. Både pårørende som utvikler egne helseplager som følge av det å stå i en relasjon til en aktiv rusmiddelmisbruker. Sørge for at de får adekvat behandling. Men også fokus på de barna som har rusmiddelmisbrukere foreldre. At de blir ivaretatt, og at det er fokus på dem under behandling. Bruk av tvang ble aktualisert i Dagsavisen i dag, hvor en familie og for så vidt også tjenester som står rundt vedkommende river seg i håret og får ikke den nødvendige plasseringen i en institusjon på grunn av manglende kapasitet.
det som jo er en realitet, er at dette er et område som er veldig dårlig dokumentert hva gjelder effekt. Og det å foreta en såpass alvorlig inngripen i en pasients liv som å gå til et tvangstiltak, det er problematisk, spesielt når man ikke vet om det er hensiktsmessig å gjøre det. Derfor så må man ha fokus på rettssikkerhet knyttet til bruk av tvang. Og her er forskning og evaluering veldig, veldig påkrevet. Vi har jo også grensegangene mellom ulike lovverk. Jeg ser fra min egen praksis hvor psykisk helsevernloven også blir brukt i større grad for å fange opp tung rusmiddelmisbruk som er helseskadelig. Og her er det absolutt grunn til å se nærmere både på lovforankringen og praktiseringen. Bolig og omsorg er et av de områdene som må på en måte være på plass for at en skal kunne komme i en god relasjon til rusmiddelmisbrukere, og spesielt kanskje de som har komorbide lidelser. Vi ser at her er det veldig mye å gjøre på kommunalt nivå. Kapasitet og fleksibilitet er vel kanskje to stikkord som vi mener å identifisere i forhold til bolig. Kompetansehevende tiltak knyttet til dette i førstelinjen er også nødvendig. Og vi foreslår da modellforsøk der man også ser litt på hvordan man organiserer tjenester mellom første og andre linjen. At man kanskje kan se på dette som enhetlige tjenester uten forvaltningsmessige sperrer, slik at man kan benytte kompetanse på rett nivå til rett tid for disse brukerne. Sånn, opp til slutt så har vi også sett litt på dette med rehabilitering og integrering. Her er jo lokal forankring helt nødvendig. Det er i kommunene folk skal bo, hetes det jo, og det er jo der man også må sørge for at man har robuste tjenester som kan vedlikeholde både rusfrihet og den behandlingen som gis for rus og komorbide lidelser. Bruk av frivillige organisasjoner er foreslått. Begrepet brukercoaching kom inn fra en av brukerorganisasjonene, bort fra det kanskje mer belastete begrepet, hva det heter for noe, støttekontakter, og over til en mer offensiv måte å se på medhjelpere på. Og det å utvikle nye metoder, nye modeller for samhandling, både innen og mellom fag- og forvaltningsnivåer, er områder som man bør kunne få god kvalitet ut av. Oppsummeringsvis da, så vil jeg si at det er fire kjernepunkter som vi har fokusert på. Det er tilgjengelighet til tjenester, det er faglighet hos utøverne, det er samordning av tjenester, og så er det dette med ressursbehovet da. Og Mari viste til at nå kommer det en opptrappingsplan på rusfeltet. Direktoratet skal vel i gang med det arbeidet nå, og innspill fra dere her i dag vil være veldig nyttige, slik at vi kan komme raskt i gang med å fokusere på de rette områdene som bør få hovedfokus fremover. Så da ønsker jeg oss alle lykke til med dagen i dag, og håper på mange konstruktive innspill til den videre prosessen med opptrappingsplanen innenfor kvalitet.
rusfeltet. Takk skal dere ha.